Dette er mais. Åh! Åh, du renser mais ved å skrelle bort lagene for å avdekke de nydelige gulfargede kjernene. Skjønner du det, gutt? Sannene. Bra! Oppgaven din er å rense all maisen på dette jordet. Pau! Det burde holde den hønerappen i jordratta opptatt en stund. Altså, hva i all verden gjør du nå her, gutt? Var ikke sensei deg om å rense all maisen? Gosh, det er en masse mais. Den neste ideen i karate er å forene ånden, kroppen og sinnet. Og ingenting forener bedre det enn å male et gjære. Ja, det er riktig. Opp, ned, opp, ned. Husk på, mal alt sammen. Selv om det tar uker, måneder, til og med år. Det er verdifull lærdom. Åh, kom igjen da! Åh, vent litt, gutt. Jeg har flere oppgaver til deg. Legg kjære på låvetaket. Gjør selvangivelsen min. Du skylder penger. Lays in for the chest. For mange fotnoter. Ok, vi får prøve noe annet. På tid å la hodløs 1 sjokke hodløs 2. Gutt, jeg sier gutt, det er tid for mer trening. Gi den dokka en god smell. Nei, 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 la meg komme unna smellet. Gi deg mer plass til å øve, altså. Ok, da kan du prøve, kompis. Altså, hele fylket burde lukta som grillet ekorn akkurat nå. Ta den ut av munnen, gutt. Den fungerer tydeligvis ikke som den skal. Hei! Thank you.